vi funker så bra som et team, Erik og jeg. Vi er litt sånn Obama, Michelle, Brad, Angelina i forhold til å være et par, da. Så vi har jo gitt oss selv navnet Team Res av Erik og Therese, for da blir vi en greie, litt sånn Brangelina-ish på en måte. Og ja, vi vurderte Team Terik også da, men han PR-fyren mente at Res var bedre da, i forhold til klang.